Det samme da, alle sammen. Hvordan blir det etter hvert? Det. Ja, men ja, da vil vi se seg ikke lenger før bussen med de norske spillerne er på vei da, eller kommer hit til Ullevål stadion. Det var snakk om at man ikke skal brenne kruttet da, før denne matchen. Hvordan unngår man det i et kollektiv? I et kollektiv? Nei, jeg tror alle har sine metoder, men jeg tenker som samholdet veldig bra. Snakke med hverandre, holde en åpen dialog, finne å spenne av på, høre på sin fikkens, det er noe måte å gjøre det for. Men det, altså, når jeg var ung fotballspiller, da tenkte jeg fotball 24 timer i døgnet. Og den kampen endelig kom, så var jeg utslitt. Altså, jeg har gått ut på her mange ganger og spilt landskamp. Akkurat som jeg hadde blitt best på meg. Men hvem som ble eldre og litt mer erfaren, så lærte du at når du var landskamp her, så trengte du ikke å lade opp til den kampen mentalt. Riktig slag, så trengte du ikke å ha overhovedet. Takk skal du ha.